så ser jeg et bilde med druer, jeg. Det er første jeg ser, som henger over meg. Og så vokser jeg opp med druer, og druer, to typer druer, det er druer i butikken, som man kan spise, det er sånn, det er druer. Ja. Og så er de hellige druene, det er de som er på bilder. Ja. Så du kan stå og se på, som du aldri kan spise. Nei, jeg synes jeg kan overta druesegmentet i verden. Så tar jeg nøye meg med det, ja. Jeg holder meg veldig unna ordentlige druer, da. Ikke planlagt. Veldig gøy.